Straks skal vi ha sesongens siste toppmodel, der alle jentene gjenforenes og diskuterer sesongen som gikk. Husk at neste mandag premieredagen for den nye norske sesongen. Finner også om NCIS 21.30 i kveld. Programmet presenteres av mobiloperatøren Chess. Fint med fart når du trenger det. Og common.com. Casino på nett og mobil. Megavolum for både de øvre og nedre vippene. Nye Miss Manga Mascara fra L'Oreal. For så store øyne. So Manga. Fleksibel kjegleformet børste for 360 graders volum. Resultatet? Megavolum. Definerte, fyldige og intense vipper. Nye Miss Manga Mascara fra L'Oreal Paris. We're worth it. Øyne som stråler. Trendy antrekk. Dere nødt til å være påvirket av Zalando. Ole, det her må du se. Gå på en rett linje! Finn dine favoritter på Zalando. Klær og sko på nett. I remember you said some things are better kept untold. I saw the future. I saw it in your eyes. Untold, the new fragrance by Elizabeth Arden. Vi trenger kvalitetspriser. Det ikke noe dyrt, da. Vannskader mye dyrere. Ja. Nå det 20-30% rabatt på alle baderomsfliser hos Flisekompaniet. Har du prøvd tannkremen Pepsodent White Now? Den første tannkremen som gjør tennene umiddelbart hvitere. Allerede fra første puss. Si farvel til gule tenner med Pepsodent White Now. En ting legen din bruker ultralyd til, å datofeste graviditeten. ClearBlue Digital den eneste graviditetstesten som også forteller deg hvor langt du på vei, uker før ultralydundersøkelsen. ClearBlue. Trygghet når du trenger det mest. Prøver du å få barn? Du kan nesten doble sjansene med ClearBlue fertilitetsmonitor. Det Norges tøffeste jente, ettersom jeg aldri har vært redd. Disse jentene vil du ikke gå glipp av. Kari Tråleikane, premiere 26. september på TV3. Vær aldri kjedelig i denne byen. Don't be stupid. Nashville, sesongavslutning i kveld 22.30 på TV3. Når den mistenkte en av dine egne, you've manipulated evidence and you've obstructed justice. Handler det ikke lenger om å løse en sak. Det handler om å stå sammen. NCIS. I kveld 21.30 på TV3. De viser Contraband med Mark Wahlberg og Kate Beckinsale på Viasat Film klokka 21. Men her og nå skal toppmodelljentene møtes igjen og diskutere sesongen som gikk. Og så får vi se klipp som ikke har blitt vist tidligere.